på en kamp et riktig hente, like ved Gunerius magasin. Jeg stod litt ulykkelig og kjente, etter 25 øren min. Lommene ble vendt og kinna brente, konduktøren var en utålmodig mann. Plutselig sa en herre, frøken, ta den derre. Så sa han, jeg betaler. Det var han, Jakobsen. Jeg visste ikke han het Jakobsen. Jeg takket og gikk av på neste stoppested. Jakobsen fulgte med. Jakobsen sa mens han løftet hatten. Jakobsen, han smilte da jeg sa jeg skulle like hjem. Kan jeg få følge dem? Og før jeg rakk å svare noe, så stakk han bare høyre armen sin i min. Jeg kom meg ikke til å si, la være det der. Sånn kan godt virke pinlig på folk, og især på Jakobsen. Så hvorfor skulle jeg såre Jakobsen? Han holdt så bløtt som om jeg var av porselen. Jakobsen var så pen. Jeg kunne ikke nekte hans bønn da han ba meg ta med frokost og et spann og bli med en på blåbærtur til søndagen. Aldri skal jeg glemme denne dagen. Det ble ikke tale om noe blåbær. Plutselig, lenge før jeg hadde tenkt, så fikk jeg en kyss på kinnet. Han hvisket skjønne kvinne. Da ble jeg blek og sa til en riktig strengt. Jakobsen, vær snill og hold deg vekk da, Jakobsen. Han holdt seg vekk en stund, men så var han der igjen. Da sa jeg atter tenn. Jakobsen, men ømt og kjærlig hvisket Jakobsen. Du er da ikke redd for kjærlighetens språk. Jeg sa da både og. Da var det at han klemte meg slik at jeg glemte alt helt til hans tak. Jeg stikker ned til kiosken, hvil deg, du er trett. Jeg skal løpe og kjøpe en god sigarett, sa Jakobsen. Ta en iskrem etter meg da, Jakobsen. Det loften, men den iskremen jeg ventet på, den er nok smelta nå. Jeg er ikke sånn at jeg kan hate. Vi må alle høste det vi sår. Jeg var forberedt på resultatet, og det kom den 4. mai i år. Og ble døpt i går i Grønlands kirke. Presten spurte nok så sur og sær. Hva skal barnet hete? Jeg håper at de vet det. Herr pastor, sa jeg. Barnets navn, det er Jakobsen. Endida heter de òg Jakobsen. Å nei, sa jeg, det var en ren tilfeldighet at jeg møtte ensomhet Jakobsen. Og han ble far til lille Jakobsen. Ja, jeg er meget skuffet, sa han. Han tenkte ikke på at jeg var skuffet òg. Ung og uerfaren, går han og møter faren. Og så sånn en dårlig far. 25 øre, det var alt jeg fikk. På klinikken lå fem som fikk penger til trikk av Jakobsen. Og gikk på blåbærtur med Jakobsen. De er i hvert fall enige i at jeg har rett. Det ble